Dere skal få et fascinerende innblikk i en myteomspunnet bevegelse eller trossystem. Og det gjennom en veteran, Geir Isene, som da altså har vært 25 år i scientologibevegelsen. Han er ikke bare en veteran som scientolog, han er også, tilhører også eliten i scientologi. Jeg merker at ordet elite har blitt vanskelig å bruke nå i det nye politiske klimaet i Norge, men vi sier det litt lavt. Han tilhører til eliten, det vil si at han er Norges høyest rangerte scientolog. Hvordan sier det? Ja, ok. Du kan komme unna med det forløpig. Han har da gått, som Bente sier, hele broen og er OT8. Han skal få lov til å forklare senere hva det innebærer. Og 1984 er altså hans spirituelle selvbiografi. Det at vi bruker ordet avhopper om en person som melder seg ut av et trossamfunn eller en forening, sender et signal om at denne foreningen ikke er noen alminnelig forening, ikke noen syklubb. Snarere er scientologi, må vi nok kunne si, den mest forhatte av alle de såkalte nyreligiøse bevegelsene. Den er vedvarende kontroversiell, og som har vært kontroversiell helt siden starten på midten av 1950-tallet. Det mine undersøkelser tyder på at både ateister, kristne og alternativister har det til felles at de hater scientologene. Og det er ikke et 100% irrasjonelt hat heller som vi skal komme frem til. Vi skal prøve å komme innom hvordan det har blitt slik. Men først må vi få et utfyllende, men kortfattet svar. Og Geir Isene, hva er egentlig scientologi? Er det en religion, eller er det et system av selvhjelpsteknikker? Ja, jeg har lyst til å gjøre en ting, ja, før jeg kan gjøre en ting, før jeg svarer på det. Absolutt. Jeg kunne bare tenke meg en sånn liten håndsopprekkelse. Jeg vet hva slags publikum jeg har, hvis det er greit. Hvis de som føler at de vet veldig mye om scientologi, har lest veldig mye om det på nettet, kan rekke opp hånda, så vet jeg litt sånn hva vi har i salen her, ok? Og så tar vi de som kan sånn, ja, lest litt hjemme, eller se og høre, og vært litt sånn inne og sett på litt i grannet. De kan få rekke opp hånda. Der har vi brorparten, ja. Og så er det de som bare har forvillet seg inn her fra gata og ikke aner hva de har her å gjøre. Der har vi også. Ok. Fordi det er veldig bra, fordi jeg skal ikke la dere som nå rakk opp hånda sist føle at dere har liksom kommet inn i en sånn teknisk videreverdighet som dere ikke skjønner noe ut av, og tenker at pokker, jeg satt meg helt innerst, og jeg har egentlig lyst til å stikke av. Så vi skal prøve å ta det litt pent. Scientologi, eller som jeg noen ganger sier, scientologi. Ja, jeg tar to. Det er en religion. Jeg kan forklare ord for. Og det er nok ikke det svaret som scientologi selv ønsker at jeg skal gi. Jeg mener det er en religion fordi det er dogmebasert. Det er basert på et sett med prinsipper som du må tro på. Og dermed så står det i skarp kontrast til vitenskapen som er under utvikling. Scientologi er ikke under utvikling. Og litt sånn enkelt forklart så er det sånn trend som du tar 1700-tals medisin. Og så pakker du det sammen. Og så sier du at dette er medisin fra nå av og ut. Det skal ikke endres på. Det skal ikke fjernes noe. Det skal ikke legges til noe. Når L. Ron Hubbard, som var grunnleggeren av scientologikirken, døde i 1986, så ble det han skrev satt i stein, og det skal ikke for noen ettertid endres. Det er pakken scientologi. Og det ville vært omtrent det samme som vi tok 1700-tallsmedisin med all verdens av engjørningshornstøv og besoarsteiner, som for øvrig er da en stag som har grått og blitt til stein, og så tar man da tåren til den og gjør den til støv. Altså det er veldig rart på 1700-tallsmedisin. Og heksebrenning og alt sammen, hele den pakka skal man liksom bevare for alt hva det har vært. Så scientologi består jo da både av ting som er bra, for det var jo bra førstehjelp i 1700-tallsmedisinen, men det er også veldig mye rart og veldig mye gærent. Og det er en slags mix av dette her. Men det som er rart, er at det altså ikke skal endres. Og enda mindre skal det endres enn kanskje noen annen religion. For kristendommen har jo selv i sin liksom, lære endret seg. Men scientologien skal per definisjon ikke endres. Så den er mer religiøs enn de mest ekstreme religioner.
så på skalaen fra kinesiske til religion. På den måten enkelt oppfattet Koranen, det ikke det? At den, den, ja. Ja, ikke sant? Men selv der så har du altså sekter av islam som forskjellige drar det videre. Forskjellige måter å lete og lese. Ja, og det skal det ikke være i St. Louis. Der har du en sentralisert organisasjon som går etter alle avhoppere og splintergrupper for alt hva det har vært. Det forskjell. Kan du innledningsvis oppsummere disse 25 årene og fortelle hva psykologien har gjort for deg som person? Wow! 25 år oppsummert. Ja, altså jeg kom jo inn i psykologi som en veldig genert fyr. Som når jeg var 18 år hadde tatt på en jentepupp i hele mitt liv, og det var når mamma var liten og jeg var, eller jeg var baby og mamma hadde nettopp født meg, så jeg var jo ikke i stand til å sjekke opp en dame og var veldig sånn nervøs, og hvis jeg skulle lese høyt i klassen så fikk jeg hyperventilasjon. Jeg husker en gang på videregående skole når jeg ble tatt med ned til helsedirektoratet, faktisk ikke bare et helsestasjon, men helsedirektoratet, der jeg hadde kollapset i klassen og hadde store problemer med å puste, og Håvard, som vanligvis satt ved siden av meg, dette var på Katta, Oslo Katedralskole, borte i gata her, og han satt vanligvis ved siden av meg. Nå lå han på gulvet og lo og hikstet, godt koret av resten av klassen, som syntes det var veldig festlig at jeg leste så himla mye feil per eneste per setning. Jeg leste tydeligvis veldig mye morsomt feil også, uten at jeg helt fikk med meg det. Og så på veien ut av det rommet, så hørte jeg da Inge Wettergren Jensen, som hadde skrevet E til G i Riksmålsordboken. Han sier da på klingende nordlandsk at Vibeke, du kan ta over. Og så klarte han det kunststykket da, prestere å gi oppgaven til Vibeke etterpå, som jo var feilløs, hun var prikkfri, det var ikke et hår feil på hodet hennes. Og hun leste alltid med drama og innlevelse fire sider uten å lese feil i hele tatt. Det var det siste jeg hørte før jeg forsvinner ut av rommet. Og det var min barndom. Jeg var veldig sosialt innersluttet. Jeg var på en halv klassefest. Og da krøp jeg ut av vinduet på toalettet. Jeg tenkte at jeg måtte stikke av den galskapen her. Når jeg hadde begynt å drikke og sånn. Og det var min sosiale sfære. Og når jeg da kom inn i St. Louis-kirken, så var jeg en fyr som var veldig opptatt av partikkelfysikk, astrofysikk og masse sånn nerdete ting. Så jeg spurte, etter å ha blitt tatt inn på gata og bedt om å gjøre en personlighetstest, så spurte jeg, ok, whatever med den personlighetstesten, men hva har dere om kjernefysikk, partikkelfysikk, astrofysikk, matematikk, kjemi, hardcore vitenskap? Og da visste ikke da hva hun skulle si, og så prøvde hun i stedet å selge meg et kommunikasjonskurs, for det skjønte hun at jeg trengte. Og det gikk liksom ikke helt inn, så jeg fikk en bok som omhandlet dette med partikkelfysikk og sånn, gikk hjem og leste en og tre første siden og tenkte at dette her var jo ganske kult. Dette var en ny vinkling på partikler. Og så kom jeg tilbake, og da tiringer dette ned, og da sier jeg at du var med dette kommunikasjonskurset. Jeg tenkte at det er jo kanskje greit å få sjekke opp en dame en eller annen gang. Så da gjorde jeg dette kommunikasjonskurset, og det gjorde veldig mye for meg. Og der startet det. Jeg gikk fra å være den innadvendte, generte fyren, til to år senere å være programleder for Norges nest mest populære nærradioprogram. Vi hadde rollespill på radio, og hadde det kjempegøy. Og jeg var til og med nyhetsoppleser på radio. Det hadde vært utenkelig to år før. Så det var veldig bra. Og så har jeg hatt suksess og mye gevinster ut av alt jeg har gjort i St. Louis. Så det har gått veldig bra oppover sånn. Samtidig så har jeg sett mye galskap underveis også. Men så lenge gevinsten holdt unna for galskapen, så kunne jeg på en måte si at ja, altså hvis du tar alt jeg har fått ut av det, minus galskapen, så er vi likevel godt på pluss. Så det holder fremdeles godt vann, ikke sant? Og den galskapen jeg så, den tenkte jeg at det er lokal galskap, som noen uhøflige, ubehøvlede, rare folk lokalt i Oslo og København klarer å gjøre, sånn som å spytte meg i ansiktet, eller skrike meg opp i ansiktet, eller låse meg inne på et rom, og jeg kommer ikke ut og sånn. Den galskapen der, tenkte jeg at det må lederen der oppe, som sikkert er en slags Dalai Lama, som har harmoni og er en fantastisk fyr på toppen, tenkte jeg da. Han sliter sikkert med sine undersåtter, som har problemer med å håndtere hverdagen ordentlig. De er dårlig trent eller noe. Og når jeg da møtte David Miscavige etter 22 år, da skjønte jeg at den illusjonen jeg hadde om at det var en Dalai Lama på toppen, den brast. Fyren er spennende gæren. Og da tenkte jeg at all den galskapen jeg opplevde, den kommer faktisk fra toppen. Så den vil ikke gå bort. Den vil bare fortsette, og den vil bli bare, det blir bare verre. Da tenkte jeg at her, fra nå, går det sørover. Det var 2006, og så tok det 3 år å komme meg ut da, så jeg ble noen treg, sånn sett.
Men kan du også for oss lekfolk forklare litt om hva slags metoder du har brukt og lært for å komme fram til disse personlige resultatene? Hva er auditering for noe, forklart for ikke-scientologer? Auditering er en terapi, og en enkleste form for auditeringsterapi kan være det vi tenker på regresjonsterapi i psykoterapi. Man har et traume som genererer en frykt, la oss si edderkoppskrekk. Og så går man tilbake og prøver å finne årsaken til hvorfor den edderkoppskrekken kom første gangen. Du ble kanskje bitt av edderkopp, du fikk våknet med edderkopp i munnen, jeg vet hva det kan være. Men et eller annet traumatisk skjedde som gjør at du fikk den edderkoppskrekken. Og går man tilbake til starten og finner ut årsaken, og ser på den lenge nok, til at du virkelig får den opp i bevissthet framfor underbevissthet, så kan jo ting skje, og da blir du kvitt edderkoppskrekken, for eksempel. Det er den enkleste form for auditering. Det finnes mye annen auditering også, men dette er gjerne den man tenker på først. Men hva er disse boksene som man skal holde i? Hva er det for noe? Kannene, suppekannene. Nei, altså det, man ser jo det noen ganger, og man leser om det på nett og sånt nå, et såkalt e-meter, og det har et sånt fancy navn som elektrosykometer. Man skal ha en veldig fancy navn, for det skal høres litt flott ut også. Og da er det altså man koblet, man holder i noen bokser, og så sendes det 1,5 volt, altså et litt lommelyksbatteri strøm gjennom deg, og det meteret gjør er å måle motstanden i kroppen din. Og motstanden i kroppen din vil endre seg beroende på hva du tenker på. Faktisk. Motstand som i galvanisk spenning. Altså som i ohm. Som i ohm, ja. Ja. Okay. Mm. Som i motstand, elektrisk motstand i kroppen din, vil faktisk endre seg beroende på hva du tenker på. Mm. Dette skulle vi tenkt på litt før. Jeg har tatt med meg et e-meter, og så kunne vi bare... Anette tenkte på det, så glemte vi e-meter hjemme sånn var det. Da kunne vi demonstrert det her og nå, faktisk. Det hadde vært litt stilig. Og målet da med denne... Det man forsøker å oppnå når man da bruker apparatet, er det du kaller en flytende nål, ikke sant? Det betyr at man stilt overfor et vanskelig spørsmål, et dilemma, et problem, ikke lenger viser motstand, ikke sant? Ja, eller at du ikke lenger har noen stresselementer i kroppen sin, slik at når du da for eksempel kontakter et traume, det første tilfellet av edderkopp, fryktelighet, som du en gang hadde, og når du ser på den lenge nok, så vil du først få noen sånne utslag på dette e-meteret, fordi det er stresselementer rundt dette med edderkopp. Og så når du har sett på den lenge nok, og det blir bevisst, og du blir avslappet forhold til edderkopper, så vil den nålen bare være helt uinteressert, kan du kalle det, til hva du tenker å gjøre, for da bare flyter den frem og tilbake. Dette er ganske enkelt å demonstrere, så det er ikke så veldig mystisk akkurat det, selv om det ser litt pussy ut. Har disse metodene risikable sider? Vi var så vidt innom denne historien fra 2006 med stortingsrepresentantens datter som har tatt sitt eget liv etter å ha vært inne til en sånn alminnelig, det første intervjuet man gjør, altså den personlighetstesten. Ja, nå var hun aldri inne i noen auditering. Nei, det var det jeg mente. Hun fikk jo passet sitt påskrevet i en personlighetstest. Noe alle får, så vidt jeg vet. Jeg fikk i hvert fall mitt pass påskrevet. Jeg trengte scientologi som bare rakker den. Ja, det trengte jeg altså. Jeg klarte jo knapt å åpne kjeften uten å tisse meg. Jeg vet ikke om vi skal le av dette. Men hva var det du trengte da? Jeg trengte scientologi, først og fremst. Ok, så det var ikke sant at du ikke klarte å sjekke opp barnet, liksom? Det klarte du. Nei, jeg var der sånn nysgjerrig. Nei, for mitt var veldig konkret, liksom. Det var veldig konkret, ja. Men de fleste, de får jo positivt påskrevet, fordi, og det er jo kjennelsen at de fleste mennesker har et eller annet rart. Ja. Det er jo sånn, ikke sant? Men det finnes noen mennesker jeg har opplevd som har fått veldig, veldig bra score på personlighetstesten. De finnes. Og da vet jo personen som skal evaluere og prøve å selge scientologi, ikke sine armer også. Det er sånn, hva pokker skal jeg gi til deg? Prøv å prakke på en bok, kanskje. Ja, spørsmålet mitt var, er det risikabelt? Er det risiko forbundet med de metodene man bruker? Jeg tenker på dette som heter bullbaiting og sånne ting, altså hvor du skal sitte stille, og de skriker ukvemsord til deg, og du skal til slutt nå et stadium der du ikke lenger viser spenningen, da. Ja, det er en type øvelse som faren til Tiger Woods fant på at Tiger Woods burde gjøre helt uavhengig av psykologi for øvrig. Ja, ja. Han ble veldig god til å håndtere stress og problemer på golfbanen ved at faren står og skriker til ham mens han skal slå slag, fordi det er veldig mye publikum rundt, så det er en god øvelse det. Men det er en slagside ved noen av de tingene man gjør i psykologi.
som går på at du gjør ting repetitivt, igjen og igjen og igjen og igjen. Og det er en form for indoktrinering, hvor du blir på en måte mesmerisert til å tro på noe, eller til å mene noe, eller til å tolerere noe, uten å få mulighet til å yte noen form for intellektuell motstand. Det er en slagside. Så ja, det er veldig mye psykologi som har en positiv effekt, men samtidig så er det to sider av den mynten. Jeg skal gi en annen som jeg hinter til på slutten av boka min, som er liksom dagsaktuelt. Dette er veldig sånn akkurat nå greie. I går så var jeg på Dagsrevyen. Hvem var det noen her som så det? Noen som så Dagsrevyen? Ja, ok. Og da, det jeg synes var best ved det å være på Dagsrevyen, at jeg fikk endelig 10 minutter hvor jeg grua meg. Det var 10 minutter rett før jeg gikk på Dagsrevyen, hvor jeg tenkte at shit, nå gruer jeg meg, nå er jeg nervøs. Det er årevis siden jeg har vært nervøs, liksom. Og det tenker jeg at det var en utrolig deilig følelse. Jeg satt der bare og koste meg over at nå er jeg endelig nervøs. Det var dritkult, liksom. Så, og det er en slagside, fordi når jeg har gjort så mye som jeg har gjort i psykologi, og på en måte kommet til det punktet hvor jeg vil bli kvitt når jeg leter etter, jeg vil gjerne hoppe fallskjerm, jeg vil gjøre mer og mer syke ting, for jeg vil gjerne bli nervøs, da. Så altså, det er en sånn rar slagside akkurat det. Det du snakker om er å utvikle en form for nummenhet, da, rett og slett. Ja, er det egentlig nummen? Det er ikke sånn at jeg ikke føler det, men det er sånn at det er en slags flathet på noen områder i livet som jeg skulle ønske jeg skulle ønske jeg hadde problemer med å lese høyt. Da fikk jeg panikk, liksom, for jeg savner litt den panikken, for å være helt ærlig. Det er litt rart, men sånn er det. Er det slik, etter din oppfatning, at Scientologikirken har et problematisk, har et komplisert forhold til ytringsfrihet? Ja. Det har det. Det er et sykt forhold til ytringsfrihet. De går utrolig langt for å stagge de som er kritikere. Og jeg har jo blogget om dette også ved flere anledninger, og spesielt en, hvor jeg var i møte med etterretningstjenesten til Scientologikirken. Altså, Scientologikirken har et KGB. Og jeg tuller ikke, de har et KGB. De har også, det er en trebokstavforkortelse der også, det heter OSA, Office of Special Affairs. Det er organisasjonen innen psykologi som håndterer kritikere, dårlig PR, og det er samme organisasjonen, hvis forgjenger, som heter Guardians Office, infiltrerte amerikanske, hva er det heter? Skattevesene. På norsk. Ja, de infiltrerte vel 156 regjeringsorganer. Ja, dette er den største infiltrasjonsskandalen i amerikansk historie. Ja, jeg bare lett etter oversettelsen av government, men ok. Og det gjorde de, og det var den største infiltrasjonen, som du sier, i amerikansk historie. På midten av 70-tallet. Ja, og det var altså Guardians Office, som ble til OSA Office of Special Affairs. Og de bruker utrolig mye dirty tricks, og de behandler kritikere som fritt vilt. Og det finnes, jeg er fritt vilt. Jeg er kanskje den største største blink på meg i hele Europa. I Norge så har vi et par andre som er sånn fritt vilt. Thomas Seltzer er en annen, som altså er tidligere kompanjon til Hank von Helvete. Og de går veldig hardt etter de, og gjør hva de kan for å stoppe dem til å ytre seg, så stopper meg til å ytre seg. Og det de også gjorde, de gikk så langt til å faktisk prøve å hindre Google ved å komme opp med kritiske søkesider. Og det skriver jeg om, for jeg satt i et strategimøte med OSA, for de brukte meg som en internettkonsulent, fordi jeg hadde peiling på internett og sånn. Og da prøvde de å spørre meg, hva kan vi gjøre for å stoppe kritikken av psykologi på nettet? Det vi vil er at Google ikke viser kritiske hits. De ville at skal man først søke om noe dårlig rundt psykologi, så skal man søke bad Scientology. Hvis man søker bare Scientology, skal det bare komme positive ting om psykologi. På samme måte mente de at skal du søke om epler, så skal du ikke få bad apples som en del av søkeresultatene, da skal du søke etter bad apples for å få det. Det er en veldig smart, liksom, måte å forvrenge hele internett på, og det er en måte å stagge ytringsfriheten. Jeg kan jo huske fra det første året jeg var på internett, altså i 1994, det allerede da var det krig mellom scientologer og kritikere. Ja. Og scientologene klarte den gangen å få stengt en sånn finsk anonymitetsserver, fordi
det fra den var blitt postet interne dokumenter. Annan P-net-fie. Ja, fra bevegelsen. Så, det, så, så den konflikten, den var der allerede i internets barndom. Ja, de prøvde til og med å utradere en hel nyhetsgruppe ja. På nettet. Så kan man jo hevde at dette I dag, det viser seg temmelig fåfengt, og det viser seg kanskje som en litt gammelmodig måte å tenke på I ytringsfrihetsspørsmål, men I hvert fall så har Scientologikirken holdt det gående sånn siden lenge før noen var på internett. Ja, dette noe grunnen til at jeg også begynte å tvile og hadde en diskusjon opp I hodet mitt om Scientologi helt at det var bra eller ikke, dette med ytringsfrihet, for jeg var jo helt siden 2005 medlem av noe som heter EFN, Elektronisk Forpost Norge. Og de slåss for alle deres rettigheter I den digitale verden. Det en organisasjon som står på barrikadene for dere. Og det en organisasjon som jobber for ytringsfrihet, for frihet, delingskultur og sånne ting på nettet. Og jeg ble styremedlem der I 2005. Og da hadde jeg store problemer. Da var det sånn, herregud, Scientologi vil jo kontrollere internett og kontrollere informasjonsstrøm, samtidig så vil jeg at informasjonsstrømmen skal være fri. I hodet mitt så foregikk det en veldig stor debatt om hva jeg skulle gjøre for noe, og til slutt så falt det ned på at pokker heller, frihet for alle penger. Da ender det jo med at man må gå da, fra Scientologi-kirken. Hvis vi går tilbake litt, Jan. Din første reise til USA som fersk scientolog var I 1985, og du dro til Portland I Oregon. Hva var anledningen, og hva gjorde du der? Jeg var da faktisk stab eller ansatt I Scientologikirken I Oslo. Jeg var ansatt I 5 måneder, for jeg ikke taklet det mer. Det var 70 timers uker. Ikke sant? Jeg jobbet 70 timer. Jeg hadde bare 7 timer på lørdager, da. Så var det 10 timer hver dag. Så ble jeg bedt om å sende 2, 3, 4, 5 personer til Portland, fordi det var en stor rettssak der. Hvor en dame forsøkte å få pengene tilbake for det hun hadde gjort I Scientologi, og hvis hun hadde vunnet, så hadde det gitt det så stor presedens for så mange saker rundt I USA, at Scientologikirken ville gått på en supersmell og tapt utrolig mye penger. Derfor var det veldig viktig for Scientologikirken å stoppe denne rettssaken. Og de skjønte at den kunne vanskelig stoppes kanskje I rettssystemet, så de prøvde å dra masse scientologer dit, med masse protester og konserter, og prøve å påvirke folkopinionen og alt mulig sånn, PR-messig håndtere situasjonen, slik at folkets mening skulle være at nei, dropp hele rettssaken. Ikke finn Scientologikirken skyldig, for de så kule og hyggelige, og de setter jo konserter som gratis, og de all right mennesker. Og da var det altså stablet på 1500 mennesker som lagde en organisasjon I løpet av 3 uker, og prøvde å forme folkopinionen I Portland. Der var jeg I 3 uker. Religious Freedom Crusade? Religious Freedom Crusade var det kalte det. Og faktisk at da jeg var der så ante jeg ikke noen rettssaken eller noe som helst. Jeg bare var sendt dit som en 18-åring og tenkte at nå slåss vi for frihet. Jeg vet ikke helt hva jeg gjør for noe, men slåss for frihet, det gjør vi. Så. Og det lyktes? Ja, det gjorde jo det. Det ble et forlik og noen greier. Så det på mange måter, 80-tallet var jo på mange måter den beste tiden for scientologene, men året etter så døde altså Scientologikirkens grunnlegger, Aaron Hubbard. Og hva slags utvikling førte Hubbards død til I scientologibevegelsen I kirken? Ja, nå var det veldig mye rart som skjedde mens Hubbard var der. Men så skjedde det enda mye mer rart etter at han døde, fordi det var et kupp. Det var en fyr som het David Miscavige som tok over. Og det ikke slik at han ble satt inn av Aaron Hubbard. Han tok faktisk tak I det der og sparket alle sine konkurrenter og fjernet de og dyttet de inn I forskjellige typer fengselssituasjoner. Ting som man sikkert kunne fengsle fyren for. Og så tok han makten. Og så beholdt han makten, og mer etter hvert som vi kommer opp til nåtiden, så har han blitt den eneste som har noen som helst makt igjen I Scientologikirken. Du ser at alle disse toppfigurene som har vært på de internasjonale eventene, disse som vises 6-7 ganger I året, der har det vært mange sånne toppfigurer før, for før så dyttet han den foran seg, og det var liksom et slags sånn checks and balances, det flere som på en måte har makt her. Etter hvert så har han blitt den eneste som sitter igjen med makten I det hele tatt. Så det et diktatur. Han paven, og det ingen under, før du kommer langt ned til menigmannen. Mm-hmm. Men altså, dersom vi godtar at Scientologi en religion, så gjør vel det Hubbard til Kristus, eller I hvert fall Muhammed? Hvis vi godtar det, men problemet at Scientologi har en veldig, veldig spesiell posisjon sett I sitt eget lys,
Scientologi forsøker å fremstå som en vitenskap som også er en religion. Mm. For scientologi står jo for sio og logos, læren om å vite. Så egentlig så er det en slags vitenskap, mener Hubbard. Samtidig så gjorde han det til en religion. Og da har du en sånn veldig interessant kombo, for du tiltrekker deg folk som er intellektuelle på grunn av den vitenskapelige virkningen, og så klarer du å slippe unna etterforskning og granskning fra myndighetene, for du er tross alt en religion. Så du får ikke den samme undersøkelse og lupe som det psykologi og psykiatri får. Fordi da er det, det er en religion, ligg unna. Men så er vi også en vitenskap, så vi skal ha legitimitet fra vitenskapsverden, og skal ha beskyttelse fordi vi er en religion. Det er en herlig kombo. Og i tillegg så beskytter fra to verdener. Ja, ikke sant? Det beste fra to verdener, og i tillegg så slipper du unna skatt. Det er jo helt genialt. Det er jo mange. Jeg har lest denne boka til Lawrence Wright, som kom på vårparten i år, altså Going Clear, en skildring av scientologiens historie, og spesielt dens nyere historie, altså de siste 20 årene. Og der møter vi jo mange avhoppere fra scientologibevegelsen. Og det er mange som er i en tilsvarende posisjon som deg, som er avhoppere av kirken, som hevder at problemet ikke er Ron Hubbards lære, men dagens ledelse. Og hvor står du i det spørsmålet? Jeg gikk jo ut av scientologikirken etter at jeg møtte David Miscavige, som er lederen. Og når jeg gikk ut, så var jeg også av den oppfatningen at problemet var den nåværende ledelsen. Fordi jeg hadde møtt han og skjønt at han var gæren. Men jeg holdt fremdeles min tro på at scientologi og lære, den var jo i all hovedsak i det minste bra. Det var sikkert noen problemer inne der også, men det var ikke så interessant. Det viktige var liksom det positive inne. Og etter hvert som jeg har provosert fram diskusjoner på min egen blogg og i andre fora rundt pirke på ting som er inne i læren, jeg har på en måte ødelagt litt for min egen tro på det, ved å si at, ja, hva med dette? Er dette bra? Og så får jeg skudd fra alle kanter, og så prøver jeg å forsvare det, og så tenker jeg at dette går ikke an å forsvare, dette er jo bare spikspen og gærent. Og så finner jeg flere sånne punkter som er bare feil, og som ikke holder vann. Og etter det så har jeg kommet frem til at, ja, det er mye bra, for det er en del som holder vann, og så er det veldig mye gærent i scientologi-innholdet også, som Hubbard har skrevet. Og alt det vi finner i dag, og det som er galt med ledelsen i kirken, har sin grobunn, har sin opprinnelse i det Hubbard skriver. Alt sammen. Jeg kan nesten ikke finne noe som David Miscavige gjør, som er gærent, som ikke har sine røtter i det Hubbard har skrevet. Så jeg står annerledes nå enn når jeg gikk ut i 2009. Som interessant.